Trenger du å begrense antallet teknologileverandører på grunn av en kompleks dataflyt? Er du lei av kompleks dataflyt med informasjon på mange ulike steder? Og behov for mange ulike skyløsninger for å ha oversikt over maskinstyring og produksjonsdata som ute i felt til utstyr og maskiner? La dine prosjekter selv få velge underleverandører, lease valgfrie maskiner eller anskaffe den maskinstyringsløsningen og stikkerutstyr de selv foretrekker. InfraKit tar effektiv bruk av maskiner til nye høyder. Send oppdaterte modeller til maskinstyringssystemene direkte fra en felles skyplattform. Se maskinenes posisjoner på anleggsplassen, logg maskinenes arbeidstimer og sikre effektiv bruk på tvers av systemleverandører. Ha kontroll på maskinenes posisjoner for å unngå kostbare feil og dokumenter utført arbeid på stedet. Sikre kvaliteten på arbeidet ved å integrere stikningsteamet med målinger fra totalstasjoner og GNSS-rovere. Følg fremdriften på grunnarbeid og massehåndtering i sanntid med maskindata. Det ingen hemmelighet at det å håndtere lastlister manuelt kan være en skikkelig hodepine. InfraKit Trucks en massetransportløsning som digitaliserer lastlister. En brukervennlig applikasjon betjenes av lastebil og dumpersjåfør og erstatter papirrapportene. Når de faktiske massetransportene på anleggsplassen tilgjengelige i digital form, kan formen i sanntid spore volymer, registrere forurenset masse og kostbare materialer på anleggsplassen. App tilgjengelig både for Android og iOS.